Tilbake i Drammen etter kampen mot Viking i går. Kan ikke du oppsummere kampen fra ditt ståsted, Viljar? Nei, det er vel en kamp hvor vi ender opp med å måtte krige for det ene poenget. Det er en god første omgang, synes jeg, der vi skaper en del farligheter. Men utover i andre omgang så blir vi kanskje litt lave og klarer ikke helt å holde i ballen. Men vi kriger bra og står imot, og da får vi med oss et viktig poeng og et sterkt poeng også, bortimot et godt vikinglag. Litt ekstra deilig å komme hjem og komme tilbake hit med et poeng trygt pakket i bagasjen. Ja, det er klart. Det å holde nullen nå for en keeper, det smaker alltid godt, så det tar med oss en god opplevelse derfra. Og to nuller på rad ute på reise i Rogaland. Ja, da var jeg hjemme her også sist gang, så det er et solid lag vi begynner å få nå. Det er deilig at vi kan slå tilbake og vise hva vi er gode for etter den Sandefjord-kampen her hjemme, som ikke var noe særlig å være en del av. Så nå får vi vist hva som bor i oss, og det er ganske mye. Solid tilsvar på Sandefjord-kampen, som du sier. 3-0 over Rosenborg her ute, og så 0-0 mot Viking. To clean sheets på to kamper. Ja, absolutt. Det var en gjeng som var ganske langt ned etter den Sandefjord-kampen, som var gira på å slå tilbake og vise folk at det var et engangstilfelle. Og det måten vi sto opp for hverandre inn der og jobba sammen mot at vi skulle gjøre det bra framover, det var deilig å være en del av, så nå kjører vi på. Så deilig i de 8 tilleggsminuttene som det til slutt ble i Stavanger der, og kjempe helt ut før dommeren til slutt blåser av. Ja, det var litt sånn, det føltes ikke ut som den kampen noen gang kom til å ta slutt egentlig, så når han blåste av der så var det befriende det. Nå er det en liten helg, og så er Kristiansund på mandag allerede. Hvordan tanker har du om den matchen? Nei, jeg tror det blir en morsom kamp. 16. mai er alltid moro med mye folk og trøkk, så og et solid Kristiansund-lag, selv om de ikke har gjort det så bra hittil i år, så vi må være på topp der også, og så gå ut og angripe og prøve å få med oss 3 poeng.